Ja, ja. Jeg er ikke kommet til deg enda. Jeg er ikke kommet til deg enda, mann. Nei. Der kommer du inn i bildet. Hei nok meg, ja. Ja. Hei nok meg. Ja. Jeg ser kanten her, takk. Jeg vrir meg helt sånn det her. Jeg kan ikke... Hva kan du tenke om det da? Har du t-skjorten mine? Nå kan du avslutte bare.